Jeg tror ikke kiste brenner da, så vidt jeg vet, så gjør de ikke det. Jeg får ikke mer mat. Hva er det jeg ikke trenger her da? Trenger du ikke så sleiene lenger? Sledene? Unnskyld. Det er ikke så lett å være en Tommy. Å, en kake! En kjeks! Høres godt ut nå egentlig. Candy cane. Ok, da tror jeg fikk alle pakkene her. Men før jeg brenner huset, tror jeg faktisk jeg skal ta oss og gå inn i alle husene og stjæle det jeg kan. Ok, da starter vi nummer 1. Wow! Wow, shit! Ok, det er også en måte å gjøre det på. Ok. Ja, ja. Stjæle det de har da. Vet du hva, jeg bare kaster ut det. Jeg tror ikke jeg får liksom ikke brukt det nå. Vent da. Kanskje jeg må ha den invitasjonen? Ja, nå får jeg ikke med meg. Jeg har for masse ting her. Hva er det meningen? Hvordan skal jeg komme opp igjen her nå? Hva er det for under her? Dette er en vei opp. Nei, det er ikke. Jeg håper det er mulig å komme seg opp igjen. Altså, ellers må jeg da skifte game. Jo, da er det vei her. Tror jeg. Nei. Eller... Hæ? Jeg vet ikke helt om jeg tenkte igjen det. Jeg visste ikke at det var en bombe der en gang. Men... ok. Jeg må bare gjøre dette her, for jeg sitter fast, tror jeg. Sånn. Så kan vi ta tilbake til Adventure Mode, som jeg tror vi skal være på. Ok, men jeg var inne der, og jeg ødela huset dem, så det er sikkert en gave nok. Jeg visste faktisk ikke at det ville skje, men da vet jeg det. Ok. Jeg får ta med en sånn invitasjon, da. Jeg tror ikke jeg trenger litt snøvalene. Ok. Vi kan jo lese hva som står på den der invitasjonen her, da. Får vi se. For å ta del i festen på julaften, hus 8 på våres årlige fest. Det var jo koselig. Da ble vi vært der. Jeg tror vi skal besøke alle husene før vi brenner opp det der treet. Hus nummer 3. Og en penge! Takk, takk, takk. For et kult hus, egentlig. Jeg synes det er skikkelig kult, egentlig. Alt er så juleaktig. Jeg skulle bare ønske det snødde da. Det snødde på starten, men da snør det ikke lenger. Ja, ja. Det får være. Det går an ikke å snø. Er det noe kult i hus nummer 4, folkens? Ja. Penger i hvert fall, da. Jeg tror ikke jeg trenger det der, så tar jeg med den der i stedet. De har også invitasjon. Jeg har liksom ikke plass til alt. Jeg føler at det er litt for masse ting her. Jeg har ikke plass til halvparten. Se, er det noe mer penger til meg, ja? Ikke noe der. Ikke noe i peisen heller. Nei, ser dårlig ut. Da går vi videre til neste hus. Jeg tror det er 8 hus, jeg. Åh, kul! Jeg kan klatre opp her. Er det noe her oppe? Nå er jeg på pipa til folk. Du! Wow! Jeg kan snike meg gjennom taket. Tenk så fett. Det gjør jeg det. Haha! Åh, her er det masse! Se her, da! Åh, gaver! Du vet jo, de gavene må jeg ha med meg. Jeg bare putter tilbake disse lappene. Jeg tror ikke jeg trenger dem. Jeg føler ikke jeg trenger dem. Ta med alle disse lappene her. Så jeg trenger ikke den, eller? Ikke den. Ikke den. Jeg kan ha med feast invitation da. Sånn. Haha! Og de kommer skikkelig til å lure når gavene er borte i morgen. Jeg skal gjøre så mye ugang som jeg kan gjøre. Se, hus nummer 7. Jeg tror vi nærmer oss alle husene. Og dette var svært hus. Det må være en rike folk som bor her. Enda mer penger! Og godteri stang. Og enda mer penger. Og en slede faktisk. Jeg sa det riktig faktisk for en gang. Chill. Det er ikke dårlig. Det er fremgang. Fremgang i livet. Hus nummer 8. Åh! Du skal ta dere stekte steik. Kaste det inn i flammene. Åh, det er den. Vi må ta med den da. Nesten. Ok. Og den ut bakdøra. For å fortsette din riot. Skal vi se. Skal vi ut her? Ok, det går ut her. Åhå! Nå var dette. Du har spart det beste til sist. Grinchens sommerhus. Hans luksuriøse sted. Eller tilholdsstedet. Åh, du! Dette var et jævlig... Dette var et kjempekult hus, altså. Dette var dritkult. Faktisk. Grinchen. Hallo! Jeg har fått masse ting. Jeg trenger ikke flintenstilen. Jeg tar med denne. Jeg har allerede flintenstil. Åh, vent da, jeg må visst brenne huset, jeg må visst brenne treet. Da kommer jeg tilbake hit snart. Jeg trodde jeg skulle spare til sist, jeg skjønner du, men da må jeg visst brenne ned.
For det tydeligvis en knapp der på bunnen av treet som jeg kan få tak i. Da går vi tilbake. Hallo? Ok, kult. Og dette er så digg. Bare se nå. Hahaha! Åh, dette var egentlig veldig deilig. Nå må vi bare vente til alt dette brenner ned. Oi, jeg trenger ikke brenne da. Men treet kan gjøre det. Egentlig, jeg hører en bisje. Har du følt etter meg, hund? Prøver du å stoppe meg, eller er det det som skjer? Jeg tror det. Jeg tror du prøver å stoppe meg, det hund. Åh, se så deilig, bare alt detter ned fra treet. Er det ikke fantastisk, folkens? Nå skal vi bare stå og beundre mesterverket vårt. Se her, nå skal vi endelig ødelegge jula. For alle i hvem vil. Oi, se så kult. Jeg lurer på hva det røde her egentlig er. Det må være noe som brenner, da. Det er sikkert bare... Wow! Hva var det? Noe som eksploderte i hvert fall. Og kanskje TNT under her. Men det røde der er sikkert noe slags tre eller noe. Og jeg ser den presangen der. Hva ser du der? Ok. Da fikk vi den leveren. Jeg trenger ikke den der. Da tar jeg med den. Sånn. La oss gå tilbake til Grinchens hus for å fullføre det vi har startet. Da må vi inn i hus nummer 8 som var her borte. Å, det er så kult. Det er så sykt kult. Det er isfjellet her, altså. Det minner meg faktisk veldig mye om Grinchen. Så han har vært veldig flink av som har laget mappen her. Men han er faktisk ekstremt bra til å lage mapper. Jeg mener at han har laget masse bra mapper, skjønner du? Jeg har ikke spilt alle han har laget, men jeg har spilt noen få. Og den her er veldig bra. Ok. Da er vi snart der. Jeg må kanskje ta frem den der også da. Trenger ikke den fisken. Ok. Folkens, er dere klare til å gå inn i huset og ødelegge alt som finnes der? Ok. Du går gjennom foyeren og finner hans hele stash av Wackety Blast som går bang når du blir sinte. Åh, sko! Jeg må ta på meg det. Kult. Se her da. Er ikke det kult, så vet ikke jeg. Jeg tenker det der. Ok. Du skal fylle opp huset hans med disse som går boom. Du fyller opp hans foyer og så til neste rom. Ja, det er allerede fylt opp her, så det er vel greit. Da går vi videre. Nå venter du bare på øyeblikket. Jeg har på følelsen at jeg skal finne en juleklær. Ja, skulle ikke jeg finne... Jeg tror jeg faktisk skulle finne en juleklær. Åh, nei, nå vet jeg. Det er røde, vet du. Det var sikkert lær, kanskje. Jeg tror kanskje det var det. Ja, nå er det for sent. For jeg tror man kan lage sånn juledrakt, skjønner du. Men det er for sent nå. For jeg mener at det er sikkert lær. Ja, ja, det får bare være. Nå venter du bare et sekund. Bare hva er dette? Det er et portrett av mamma. Og hun er med en ung Grinch. Med nærmere ettertanke. Så ser du noe mer. Som står ved siden av Grinch. Det er en liten blå gutt. Hva er dette? Kan det virkelig være sant? Den lille gutten i maleriet. Er det virkelig deg? Har du en familie? Er du ikke helt alene? Kunne du ha en bror? Kan dette være hjemmet ditt? Og hva har du gjort? Har du laget en mess? Hva er denne merkelige dunkingen? Inni ditt blå bryst? Jeg må bare se inn i rommet. Åh, her bor Grinchen. Penger! Men jeg tror faktisk jeg får klær her, så da er det greit. Åh, yes da! Julenissedrakt og greier. Aha. Jeg skal også se på mitt rom. Vi har familie, folkens! Så koselig. Se! Men jeg har bare bildet av en edderkopp, da. Det var ikke like koselig. Vladimir Rubber Hatchet. Jeg kan kikke på alt dette her til, men jeg tar noe med. Ok, da går vi videre innover. Du har hørt disse ryktene, men du trodde ikke. Er dette hvordan Grinchen følte når hans hjerte vokste ganger tre? Hun, ta denne flinten. Det er ikke noe tid å miste. Ta den tilbake til Grinchens hule. Du forteller ham med hast. Hunden sier et bjeff og tar av med et bånd for å redde Grinchen, mens du gjenoppretter byen.
Oi, da vi ute av byen. Kult. Da går vi tilbake, folkens. Til byen. Jeg begynner å bli snufset. Jeg vet ikke helt hvorfor. Det har vært veldig varmt det siste. Jeg får ikke så mye julestemning akkurat når det er sånn bart ute, det er varmegrader greier. Forhåpentligvis så kommer det noe snø snart. Oi. Der skjedde det masse rart. Hva står det her? En kort tid senere. Oi, se her da. Wow. Hver eneste hvem i hvem vil. Små og store. Har samlet seg rundt et nytt, fint, høyt tre. Mens det står hand i hand og synger deres sang, og sangen deres fyller lufta. Det hørtes bare litt høyere ut enn i dette året. For denne julen hadde de noe mer. Nye venner som hadde kommet langt vekk ifra. Grinchens blå bror, som lenge var mistet i Rue, eller i Ru, mens de shoppet for jul. På butikk nummer to. For det var dagen som... For det var dagen som krympet Grinchens hjerte. Men nå, når de har kommet sammen igjen, vil de aldri være fra hverandre. Du høyner opp stemmen din og synger ditt Grinchmas eventyr. Har nå kommet til en slutt. Gledelig jul, Minecraft! Og vent! Og hei, Grinchen! Sier Grinchen. Dette vil bare ikke gjøre. De pengene du samlet startet i Rue. De er stygge og kjedelige. Og de er ikke riktige. Smelt dem inni her. Og til alle en god natt. Din siste score er snøflak. Post den på forumet. Ok, kult. Da bare smelter vi alt da. Det er 34 der med masse andre rare ting der. Jeg lurer på om de faktisk også blir til snøflak. Men da venter jeg. Da ser dere snart folk når alle disse her har blitt snøflak. Ok, folkens. Da er jeg tilbake. Og jeg bare telte dem på stedet, for det tok så veldig lang tid å vente på at de skulle smelte. Men jeg kom frem til at jeg fant 46 penger, så da fikk vi 46 snøflak. Og jeg regner med at det er 64 som er maks. Så da fikk vi... Ja, vi fikk en del, vi fikk ikke alle. Vi mangler sånn 20 stykker, 18 mangler vi. Men, vi fikk en del. Ok, tusen takk for at dere så på denne Grinchmas-videoen. Og vi ser dere snart i et annet Minecraft-map. Får se om vi finner noen flere julemapper. Så jeg har litt juleting å spille i desember. Ok, god jul til alle sammen, og følg med for mer videoer. Ha det bra!